Hello sportsfans, I dag tenkte jeg skulle gi dere en litt annerledes video enn det jeg pleier å lage. I dag tenkte jeg skulle gå litt mer gaming-relatert. Jeg spiller jo ganske mye Destiny, Destiny 2, og en ting jeg ser at det er veldig mange som ikke er helt sikre på hvordan man får public events til å bli heroic events. Det er 8 public events, forskjellige typer public events i Destiny 2. Så i dag tenkte jeg skulle gå gjennom alle 8 og vise hvordan du får dem til å være public events, for å så bli heroic events. Så du får bedre rewards, for everyone loves an exotic. Den første vi starter med er Injection Rig. Her er Kabal som er slemme. Det du må gjøre da, du må skyte 2 vents, og så må du skyte enda en vent. De 2 ventsa, de er på siden og på toppen av den svære romskipen dere ser her. Og så er den siste venten, den er helt i bånn. Den må dere ta når dere har tatt ut disse 2 ventsa. Her må du bare skyte masse, pass på å komme deg ut av denne svære sferen som skader deg. Som jeg sprang ut av der. Når du har gjort det, så kommer det en svær bossmann som du må drepe. Når du har drept han, vips, så har du vunnet. Nummer 2 er Taken Blight. Taken Blight er kanskje en av de litt vanskeligere tingene for folk å forstå hvordan du skal få det til å bli et heroic event. Hele greia er at det spawner en svær kule, og så spawner det flere sånne runde sånne domes. Inni den domen her så får du en debuff som heter Blight Receding. Og den må du hoppe inn og ut av denne sfæren for å få den buffen. Og så går du ut av sfæren, skyter på denne svære kula som henger i midten her, en sånn slags måne eller hva du skal kalle det. Når du har gjort nok skade på den, så trigger det heroic eventet. Og når heroic eventet kommer fram, så kommer det en, hva skal vi kalle det, en miniboss. En litt sånn badass dude. Så må du bare drepe han. Når du har drept han, så er du ferdig med heroic eventet. Kommer en Blightmaster. Det er vel riktig terminologien for å kalle det noe. Nummer 3 på lista er Cabal Excavation. Dette her er en av de enklere å gjøre. En av de mer morsomme, synes jeg. Her er det også veldig ofte at det kan komme noen rare spawns i mellomtiden, spesielt der de er. Her dukker det opp en fallen enemy som man må ta. Clue er at du har denne svære excavatoren som kommer ned fra et svært skip på toppen. Det svære skipet som dere kan se over der, det sender ned raketter hele tiden, så du må passe deg, ikke stå don't stand in the red goo, som det heter. Her da må alle som er med i eventet, de må stå inne i denne hvite sirkelen, og hvis du står inne i den hvite sirkelen, så har du noe som heter overriding lander. Når du får den opp til ca. 30, eller 32 er det vel, så spawner det en treasure, altså et skip. Det skipet må du skyte ned, og når du har skutt ned det skipet der, så vips, så er du på et heroic event. Når da det heroic eventet er trigget, så er det som veldig mange andre heroic event, da må du ta ned den svære bossen. Det er da Excavator Valus. Han har ekstremt mange liv for øvrig. Han har jeg tatt en del ganger nå. Det neste eventet er et Hive-event. Dette er da hvor du må stå på 2 plater, 2 hex-circles, som gjør at skjoldet til disse heksene som er foran oss går ned, og så må du ta disse Ritual Witches. Når disse er nede, så vil du se at det kommer 2 steiner på toppen av, eller du ser at foran oss vil det åpne seg en portal, så det kommer masse fiender ut av. På toppen av den portalen der, så er det 2 steiner. De 2 steiner, eller orbene som du ser på toppen, som er hvite der, de må du skyte i stykker. Når du har skutt i stykker de, så spawner det et par svære gutter. Som regel spawner det bare 1, men det kan spawne 2, som gir deg da en ekstra, som gir deg ekstra marks. Så er det bare å få tatt knekken på de, og så har du gjort dette. Guardian, the fallen are
Neste på lista Weapons Exchange, også en ganske ålreit måte, men her det også veldig viktig å ha tunga rett I munnen, og jeg ser veldig mange gjør veldig mye feil på den her. Hele kluet med den her at det tre sånne domes rundt her, som gjelder skjold som passer på våpen, de tre der. For å igangsette dette eventet her, så må du skade den walkeren som kommer ned såpass mye at den dropper tre sånne energiballer, eller energyballer, så jeg vet ikke helt hva jeg skal kalle det. Disse tre noen slags nøkler som du bruker til å aktivere låsene på siden av hver av disse force fieldene. Når du har fått ned alle disse seks låsene, så vil force fieldene bli borte. Du får tilgang til disse våpnene som her, og så kommer det enda en tanks. Den tanksen må dere også drepe. Og når du har gjort det, så du ferdig med dette. Neste på lista, Ether Resupply. Dette her en som litt tricky å finne ut av, men dog, når du vet hvordan du skal gjøre det, så den ganske enkel. Krever også at at du burde ha litt nærkampvåpner. Her spåner det i sirkler, så spåner det sånne pylons, og så det en sånn excavator-bit som du kan skade. Disse pylonene her vil være tre ganger. Du ser her nummer to. Det du må gjøre da å bare ødelegge disse små maskinene. Og når du har ødelagt alle tre, på alle tre sirklene, så vil du da spåne et heroic vent. Når heroic ventet spåner, så vil du se at det kommer opp en sånn en liten runding med veldig mye glimmer. Her må du stå inne og passe på, her veldig viktig at du har et nærkampvåpen. Her må du da stå inne i den glimmerhaugen. Jo flere som står inne her, jo fortere går timeren opp. Men en gang du har fått timeren opp til 100, så du ferdig med eventet. Her det snakk om å overleve bare. Neste på lista Vex Disruption. Dette her en av de som litt mer vanskelig å gjøre solo. Her skal du stå rett og slett på tre plater og forhindre at Vex kan bygge et slags speed. Du skal stå på, du trenger da tre sånne plater du må stå på. Alle tre har en timer som teller opp til 100. Jo flere som står på platene, jo fortere går det. Her det rett og slett snakk om å bare drepe alt som kommer din vei og holde ut mens alle tre platene blir telt opp. Veldig greit å ha flere her. Når disse tre har kommet opp, så spåner det litt mer solide fiender, kommer litt mer elites og sånne ting. En stalltips å ta ut disse cyclopsene og den sentryen som dukker opp, for de kan være ordentlig, ordentlig ufyrselige. Når du ferdig med det, så det rett og slett bare å holde ut, og så det å lute kistene. Siste på lista en av mine absolutt favoritter. Her det Ether Resupply, hvor det spåner en svær servitor. Den servitoren spåner en liten servitor ganske umiddelbart, etter at du begynte å skyte litt på den. Og da får han et skjold med en gang dette skjoldet oppe, så må du drepe den lille servitoren, for å så kunne skade mer på den store servitoren. Når du har gjort det en liten stund, så spåner han plutselig tre mindre servitors. De må du få fort ned, og med mindre du ikke rekker det, så får du ikke spåne heroiken. Men hvis du får tatt disse tre kjapt nok ned, så spåner den en heroic vent, og så det bare å drepe den svære servitoren. En viktig ting å passe på også at han kan transportere deg skikkelig, skikkelig høyt opp i lufta, og da det greit å passe på at du klarer å lande trygt på beina. Another servitor bites the dust. Ether everywhere. Please be careful not to breathe it in. I'll log this with the rest of your incredible victories. Så sånn får du public events til å bli heroic events, så du kan få masse fine exotics og masse fine legendaries, så du får masse light level, og det tommel opp. Hvis du har flere sånne videoer som dette her, pass på å skrive det i kommentarfeltet. Gi oss igjen gjerne en like og trykk på den flotte subscribe-knappen. Fortell oss gjerne hva du syns om Destiny, hvilke spill du spiller nå, om du har noen andre ideer vi kan bruke til å lage gaming-videoer på kanalen. Kanskje vi skal gjøre det fremover. Who knows? Om ikke annet, vi snakkes. Ha det godt.